Ny spennende V5-omgang på Øvrevoll på torsdag. Min banker finner vi i V5's andre avdeling. Det er hest nummer 4 i Swedish Dream. Swedish Dream, som gjør sin årsdebut, tilhører den absolutte eliten blant milerne i Skandinavia. Jeg synes også at hesten skal slå det motstanden på torsdag kveld. Mitt objekt på torsdag, det er i V5's tredje avdeling, hest nummer 3, Madi Banja, som jeg synes sist gjorde et fantastisk løp, var sist ut på oppløpet, avsluttet raskest av samtlige, og var slått kun to lengder av favoritten en Ramon. Så mitt objekt på torsdag, hest nummer 3, Madi Banja, i V5's tredje avdeling.